Alle sammen. Kjempeflott, altså. Nydelig. Og de som ikke har vært her så ofte, og ikke har vært her så mange ganger, velkommen til dere også. Føl dere hjemme. Kjenn på atmosfæren, kjenn på fellesskapet. Sug inn, nyt det. Og vær til stede, og lytt til undervisningen som nå kommer. Det som jeg skal snakke om i dag, er nok noe som jeg har snakket om et par ganger tidligere. Jeg har jo talt her på Sion siden jeg var 20 år gammel, så det skal jo noe til at en ikke av og til kommer bort i tingene jeg har talt om tidligere. Men det som jeg har lyst til å ta for meg her i dag, er veldig sentralt inn mot påsken. Det er ganske spennende stoff også. Det er ting som er ut ifra det som vi leser i påsken. Jeg tror dette blir en spennende reise den neste halvtimen som vi skal ha sammen her nå. Jeg vil nemlig snakke om 3 ganske like livssituasjoner som tilsier 3 ulike måter å forholde seg til Jesus. Og jeg vil prøve å plassere hele menneskeheten inn i det som hendte i noen konkrete situasjoner i Jerusalem denne påsken for så lenge siden. Det er høytid i Jerusalem. Det er påske. Det er høytid, og en plass er det spesielt stor forventning. Og vet du hvor det er henne? Det er i det store statsfengselet i Jerusalem. De er vel kjent med, alle fangene som sitter der, at under høytidene så er det ganske vanlig at det slippes løs en ifra fengselet. En som sitter i fengsel får altså anledning til å gå derifra som fri mann. Og når høytidene kommer, så kan vi nok så levende forestille oss den forventningen som er blant disse fangene, som sitter der. Mange er dødsdømte. Mange har foretatt seg ting som gjør at de enten aldri vil komme ut derifra, eller de vet at det venter en henrettelse en eller annen gang der fremme. Og det er nok slik at fangene øyner håp når høytidene nærmer seg, for her er en viss mulighet. Blir det meg som denne gangen får lov å slippe ut, på tross av alt det gale jeg sitter inne for? Blir det meg som har muligheten? Og jeg tenker at når høytiden nærmer seg, så er det kanskje slik at hver gang de hører fangevokteren nærme seg, så stiger håpet. Er det meg? Er det meg han stanser utenfor cellen til og gir muligheten til å kunne slippes fri? Barabbas sitter i fengsel. Barabbas sitter der fengslet i forbindelse med noen opptøyer. Noen steder står det at det skjedde mord i forbindelse med opptøyene, men en plass står det også at det er både opptøyer og for et mord. Altså kanskje 2 ulike ting. Hver for seg så er dette så alvorlig i den settingen som Israel befinner seg i, også det som har med Romerriket som har inntatt i, at han har ingen annen fremtid enn forever i fengsel eller en henrettelse. Det er hans situasjon. Denne høytiden stanser fangevokteren utenfor Barabbas sin celle. Og så kommer ordene fra fangevokteren, fritt oversatt. Du er mann som det kan hende skjer med at blir satt fri. Men der er et stort men. Jeg tror Barabbas blir litt forvirret akkurat i dette utsagnet, og vet vel ikke om han skal være glad eller hva som kommer. For fangevokteren gjør det antageligvis klart for han at i år har vi en veldig spesiell situasjon her i Jerusalem. Og du vil måtte inngå
i en type konkurranse om hva som skal skje med deg, om du får din frihet. Det er nemlig en annen som er brakt inn, også her i Jerusalem. Og det kommer til å stå mellom dere to, og det er du, Barabbas, og på den andre siden så vil det være Jesus ifra Nazaret. Jeg tenker at det som skjer med Jesus i de årene han virker her nede på jorden, de 3 årene spesielt, er av en slik art at de aller fleste i dette lille landet vet hvem Jesus er, og har en peiling på hvem han er, og hva han har holdt på med. Og jeg ser for meg at fra å gå fra et håp og en glede i sitt hjerte hos Barabbas, så går dette ned til en bunnløs fortvilelse. For han vet at det han nå skal være med på, blir et løp som han ikke har sjans til å vinne i det hele tatt. For her skal det altså velges imellom en som er fengslet for opptøyer og for mord på den ene siden, og på den andre siden så står det en som Barabbas bare har hørt gode ting om. Bare gode ting. En som har helbredet syke. En som har vært med alle de som ingen andre ville være med. En som har gitt verdi til grupperinger av mennesker som ingen brydde seg om. En som har gjort tegn og under og mirakler. Og Barabbas blir veldig fortvilet. Det nytter ikke. Det er jo klart at skal det velges hvem som skal gå fri, han eller Jesus fra Nazaret, så er jo det helt logisk hvem som kommer best ut i en slik sammenligning og i en slik fremstilling. Denne kampen kunne ikke Barabbas vinne. Det var helt umulig mot han som gjorde vel og helbredet. Så føres Barabbas ut i dette store bakrommet, denne store plassen, der massevis av mennesker er samlet. Her er en stor folkemengde, og det er Pilatus som fører ordet. Og det fremgår av det Pilatus sier, at han gjerne ser at Jesus blir satt fri. Pilatus prøver 3 ganger å overbevise folket om at dette må la seg løse på en lettere måte. La oss nå bare få pisket han og gjort et eller annet og satt han fri. 3 ganger prøver altså Pilatus å argumentere mot folket. Men de presset på, som Lukas skriver i det 23. kapitlet, de presset på og forlangte med høye skrik at Jesus skulle korsfestes. Og skriket deres fikk overtaket. Litt av en situasjon som utspiller seg. Jeg tenker at Barabbas nesten blir stående litt på utsiden av seg selv, og skjønner knapt hva som er i ferd med å skje. I en situasjon der han på ingen måte med sin bakgrunn kunne se for seg at han skulle kunne gå derfra som en fri mann, så opplever han at folkemengden roper og roper. Skriket blir sterkere og sterkere. Det tar overhånd, og Pilatus på sin måte gir en type tilslutning, selv om han gjerne ikke gjør det, til det som videre da skal skje. Barabbas skjønner ikke helt hva som har skjedd. Men han forlater denne borggården der som en fri mann. Og Jesus føres videre inn i det som ender med Golgata. Ja, mange mente og trodde at det var der det skulle ende, men det endte ikke der. Det kom også en oppstandelse. Men det er 2 andre som også sitter fengslet. Det er 2 røvere, som det står om. Vi vet ikke hva de sitter inne for,
Men de sitter inne for såpass grove ting at det er dødsstraff som gjelder for dem. De kommer i den situasjonen at de blir altså korsfestet på hver side av Jesus. Denne fredagen, denne langfredagen, blir de altså korsfestet på hver sin side av Jesus. Denne første røveren spotter Jesus. Bruker litt av de samme ordene som folkemengden som var samlet seg rundt korset der bruker. Er ikke du Messias? Ja, hvis du virkelig mener at du er det, så kan du nå frelse både deg og oss ifra denne situasjonen. Mobber Jesus sammen med folket. Der er en annen røver, han henger på andre siden. Og han irettesetter den som henger på motsatt side. Frykter du ikke Gud, enda du har samme dom over deg? For oss er dommen rettferdig, sier han til den andre. Vi får igjen for det vi har gjort. Men han, og han kan ikke peke, så han må bare snu seg imot Jesus, som henger i midten. Han har ikke gjort noe galt. Og så kommer denne oppfordringen fra denne røver nummer 2 til Jesus. Husk på meg når du kommer i ditt rike. Og Jesus responderer med en gang. Han ser bare disse glørene i hjertet på denne røver nummer 2. Og Jesus sier sannelig, i dag skal du få være med meg i paradis. Gjennom disse 3 personene, som egentlig har en ganske lik livssituasjon når denne fortellingen begynner, de sitter i fengselet, alle disse 3, så har jeg lyst til å trekke store deler av menneskeheten inn i det som her foregår. Og jeg våger meg på at denne Barabbas, han blir som en representant for hele menneskeheten. Ja, men du har ikke gjort så mye galt som han, Barabbas. Du har hverken ledet opptøyer ute i Blomsterdalen eller begått noe mord i Ytrebygda bydel, for å si det sånn. Men vi alle sammen, sier Bibelen, så har vi syndet. Alle sammen på ulike måter og av ulik grovhetsgrad sett i menneskers øyne, så har vi et kjempeproblem. Der er et skille som er skapt gjennom at synden kom inn i verden. Alle har vi syndet. Og på samme måte som Barabbas står der og blir vitne til at han som egentlig skulle dødd den dagen, han får gå derfra som en fri mann. På samme måte er budskapet til hele menneskeheten i dag også. Du trenger ikke å dø. Du trenger ikke å ha den straffen eller den livsframtid foran deg som du ville hatt i den forferdelige situasjonen. For det var en som tok plassen din. Det var en som tok plassen din. Jesus fra Nazaret. Du skulle dødd. Du skulle hengt der på korset. Du skulle båret den straffen. Men Jesus gjorde det i stedet for. Jesus tok plassen. Og i det øyeblikket han gjør det, så blir det litt som det som jeg også sa litt innledningsvis. Jeg tror det var mellom sangene her også. Alle var regnet med. Alle mennesker, fra de første til de som har levd opp gjennom til Jesus døde, fram til i dag videre, og så lenge som dette nådens budskap skal virke, så ble alle mennesker regnet med. Jesus tok straffen.
Jesus tok plassen. Derfor er dette med Jesus sin stedfortredende død, altså det at han dør i stedet for, noe av kristendommens mest sentrale elementer. Og enhver lære som viker ifra dette, trekk deg vekk ifra det. Jesus døde i stedet for oss. Det ble valgt en løsning som ligger utenfor meg og deg. Det handler ikke om hvor snill og grei vi kan klare å være, men det handlet om at han gjorde verket for oss. Der er mange mennesker som kanskje er i litt samme situasjon som denne Barabbas. De har kjent og levd nært på alt som har med kristendom å gjøre. Kanskje oppvokst i kristen sammenheng. Kanskje lært alle disse tingene fra Bibelen. Alt sammen. Kan det på fingrene. Hatt førstehåndskjennskap til det. Fått det med seg ifra barnsbein av. Og de vet at Jesus tok plassen. Men de velger å ikke forholde seg noe mer til det. Denne Barabbas, hører vi noe mer om han i Bibelen? Vi gjør ikke det. Vi vet ikke om han ble en Kristi etterfølger. Om han ble en disippel av Jesus, det vet vi ikke. Så selv om han sto midt oppe i disse tingene, så ble ikke han en som antageligvis forholdt seg noe særlig til det. Og det finnes et stort antall mennesker i dag som kan og vet veldig mye om Guds rike og om Bibelen. Men de bare velger å se vekk ifra det. Som en Barabbas som bare forlater arenaen og går ut i ingenmannsland, er det mange i dag som også befinner seg i den situasjonen. Og mange er det også som har vært innom her i Sion opp igjennom i barne- og ungdomsarbeid, ja også mange voksne, som har vært her, opplevd Guds rike, opplevd det som har med han å gjøre, men så har tingene blitt mindre aktuelt, kommet litt på avstand, og så lever de der ute, men de lever vel vitende om hva som egentlig skjedde. Så er det også mange som befinner seg i den kategorien som den første røveren vi snakket om. Som er motstandere. Som taler ille om alt som har med kristendom å gjøre. Som du til dels kan merke at det ligger et hat imot alt som lukter av kristenmannsblod, for å si det sånn. Og jeg må innrømme, i mange debatter som folkevalgt, så har jeg stått i sånne situasjoner. Kjent på litt av den motstand. Og den aggresjon som kan finnes hos mennesker. Mot alt som på en eller annen måte kan linkes opp mot det som har med Jesus å gjøre. Det er noen som er slik. Som er motstandere, som står imot. Og jeg husker på videregående i sin tid, jeg fikk klar beskjed hos noen der. Ikke i min egen klasse, men i en parallellklasse. De hatet meg fordi at jeg var en kristen. Jeg levde faktisk greit med det sånn sett. Men det er ikke noe gøy, for jeg er et menneske som elsker mennesker. Jeg liker mennesker, for å si det sånn. Jeg er glad i mennesker. Det var ikke noe greit å høre. Men jeg måtte velge at deres bakgrunn for å hate meg hadde ikke noe med meg som menneske og væremåte sånn sett å gjøre. Men jeg brakte noe med meg som skapte en konfrontasjon i livene deres. Med en gang det kom en samtale eller en diskusjon. Røver nummer 1, han holder på slik. Selv like inn i døden, like før døden kommer til å melde seg for hans vedkommende her, så mobber han Jesus. Han bruker ordene som folkene omkring korset har sagt tidligere. Henger seg på den bølgen. Og det er jo ifra dette ordet, det kan dere vite, at mobb og mobbe kommer.
altså folkemengden som roper. Og dette tar overtak. Der kommer ordet mobben og mobbe ifra. Sånn vet dere det også. Det var litt folkeopplysning på akkurat det. Mange er slik, like inn i døden. Selv det alvoret som mange tror vil komme over mennesker når det nærmer seg, så står de fast på sin beslutning. Vil ikke ha noe med Gud å gjøre. Så har vi en røver nummer 2 her. Han henger der på andre siden. Han hører. Han ser det som skjer. Kanskje legger han merke til den annerledeshet som Jesus representerer når han henger der i midten. Han ber for de som har gjort dette imot ham. Han henger ikke der og utgyder eder og forbannelser over soldatene som utfører verket. Det er noe som er så annerledes, totalt annerledes, med denne mannen som henger der i midten. For det kan godt hende at også de røverne hadde vært vitne til korsfestelser tidligere, for dette var en måte dette ble løst på i dette landområdet i denne tidsperioden. Men denne røver nummer 2, han erkjenner faktisk sin situasjon. Og han fremsetter en anmodning til Jesus. Jesus svarer på denne. Ja, han ber om så lite som en tanke. Jesus, tenk på meg. Tenk det du. Bare den lille der. Og så får han del i et nytt liv. Kan du tenke deg hvor kjapp Jesus er? Jesus er i sin tjeneste som menneskefisker helt til det siste. Så holder han på der. Og selv i uken før så leser vi om når Jesus rir inn i Jerusalem og kommer inn mot tempelet, så helbreder han mennesker. Altså helt inn i det siste så lever han livet sitt i det oppdraget som Faderen har gitt ham. Det er interessant å se dette. Og det er kanskje også noe i dette at husk på meg når du kommer i ditt rike. Det tyder på at denne røver nummer 2, han har fått med seg noe. Han har fått med seg et eller annet. For det er en formulering som i seg selv virker som om du må ha hatt noe forhold til det som har med Jesus og Guds rike å gjøre når en bruker de ordene. Sannelig, i dag skal du få lov å være med meg i paradis. Jeg tenker at denne røver nummer 2, han er den perfekte fremstilling. Den perfekte fremstilling på at vi som mennesker ikke trenger å forbedre oss for å komme til Gud første gangen. Denne mannen som henger der borte, han hadde ingen mulighet til å begynne et nytt og bedre liv, tror jeg. Han hadde ingen mulighet til å springe av gårde og be om tilgivelse til alle de han hadde gjort ondt imot. Han hadde absolutt ingen sjanse til å rydde i noe som helst. Det var bare han og Jesus. Og i denne situasjonen så fremsetter han dette ønsket og får dette fantastiske utfallet for livet sitt, at han skulle få lov å være med Jesus til paradis. Ja, dette som jeg har snakket om her, 3 ulike måter å forholde seg til Jesus. Hvor er vi i dette bildet? Hvor er du i dette bildet? Hvor er de du ber for i dette bildet? Er de du tenker på og de du ber for mennesker som er som Barabbas, som vet så inderlig vel, men som allikevel tilsynelatende ikke velger å forholde seg til det som har med Jesu frelsesverk å gjøre?
Eller er noen der at de er motstander av dette? Vil ikke ha noe med dette å gjøre i det hele tatt? Eller er vi blant de som velger å ta imot det frelsesverket som Jesus har utført? Det ble fortalt om en som kom på et alfakurs. Og vedkommende, han sa det så greit. Det var en mann i sånn 30-40-årene eller noe sånt. Så kommer han altså på alfakurs. Og så sier han innledningsvis at jeg er egentlig kommet her alt for tidlig, sa han. Og tanken hans med det utsagnet var det at det som hadde med kristendom og sånt å gjøre, det hadde han fått for seg, var noe som hørte alderdommen til. Altså når du var kommet så langt i livet at det begynte å bære mot slutten, da kunne det være aktuelt å se litt nærmere på det som hadde med Guds rike å gjøre. Jeg er kommet her litt for tidlig, sa han. Så er det jo slik at for de som i en situasjon i voksen alder eller litt senere får lov å møte Jesus, så vil absolutt de aller fleste, helt oppunder 100%, vil nok komme med det utsagnet: hvorfor kom jeg ikke før? Hvorfor startet jeg ikke med dette livet tidligere? Hvorfor var det ingen som formidlet dette til meg? Hvorfor var det ingen som var på plass der og sa noe til meg i noen viktige veikryss i livet mitt? Forkynneren sier det så flott: tenk på din skaper i ungdommens dager. Tenk på din skaper i ungdommens dager. Før de onde dagene kommer, før årene kommer, da du må si: jeg har ingen glede av dem. Hva vet du om din alderdom? Hva vet du om hvordan din psykiske og fysiske tilstand vil være når så langt kommer? Tenk på din skaper. Underforstått, ikke bare tenk, for det er veldig mange som tenker og lar det bli med tanken. Men gå han i møte, han som står med åpne hender og vil ta deg imot. Han som vil at alle skal bli frelst og lære sannheten å kjenne. Budskapet om Jesus passer ikke best for gamle folk. Mammas beste venn, pappas beste venn, barnas beste venn, ungdommens beste venn, alles beste venn. Det Jesus har å gi oss, det livet som han har sørget for at jeg og deg skal få lov til å leve. Det livet gjelder for alle mennesker. Og nå er det ikke så mange veldig unge her i dag, men til dere unge som er her i dag, sørg for at du alltid befinner deg i den gruppe mennesker som lever tett ved Guds hjerte. Den statistiske sjansen for at mange blir som Barabbas, som vet og kan og har fått alt forklart, og gjerne både sett og hørt og merket, men allikevel bare glir ut i det store intet. Statistisk sett er den sjansen ganske stor. Jeg ber deg sterkt i dag: velg Jesus for livet. Velg Jesus for all framtid. I de øyeblikkene der du kjenner at disse tingene begynner å bli fjernere og fjernere for deg, ta kontakt. Henvend deg, oppsøk fellesskapet. Vær sammen med mennesker som kan inspirere deg til å bli værende der du er. Mange ganger kom nok lommetørklene fram i vår ungdomstid når der kom folk til Sion og vitnet om dramatiske omvendelser. Der mennesker ble rykket ut av alkohol og narkotika og fengsel og alt mulig. Og det var stor omveltning i livet. Og lommedukene kom fram i salen, og det var store greier dette her. Og så stilte vi oss fram så alltid hadde vært hos Jesus, og det var nå ikke fullt så gjevt, virket det som. Men hva er det beste, folkens? Hva er det beste? Det beste er å alltid få lov til å være hos Jesus. Alltid få lov til å være der. Alltid få lov å leve der.
Jeg snakker ikke nedsettende om det livet mennesker utenfor disse veggene lever. Jeg sier ikke at de har et pyton og vanskelig og dumt og tøft liv, for jeg har ikke lov til å definere andre menneskers tilstand sånn. Men hva hjelper det om du har et godt liv og har det godt og greit på alle måter når du taper din sjel? For i denne situasjonen her så er det antageligvis godt mulig. Det er kun 2 utganger av dette livet, og med sikkerhet vet vi kun at det er den røver nummer 2 som fikk lov å være med Jesus. For de 2 andres vedkommende, det nytter ikke å være der midt imellom. Da er utgangen på den andre siden. Derfor er det så viktig at vi er bevisst, og at vi blåser liv i de glør av tro som finnes i menneskers hjerter også. Trakk ikke på mennesker omkring deg som har noe positivt og godt liggende der som en sånn Barabbas som kan huske tilbake på ting i sine familier og sin oppvekst og en menighet. Men blås livet, det for det inviterte fellesskap, slik at mennesker kan få lov til å oppleve at det blir et bevisst liv med Kristus igjen, som finner sin plass i deres situasjon. La det ikke bli med tanken. Jeg pleier å gi meg når jeg er ferdig, for å si det sånn. Og det er jeg nå. Jeg håper dette som jeg nå har sagt til oss alle sammen her, inkludert til meg selv, kan inspirere oss også denne påsken i de sammenhenger du skal være, til å formidle. Det er fantastisk. Det var for deg. Han tok plassen. Han tok plassen. Halleluja. Vi takker deg, Gud. Takker deg, Gud, for at du kaller oss nærmere deg. Nærmere inn i det som har med ditt liv og ditt rike å gjøre. Du kaller oss ikke inn til en type levesett og leveregler og meninger, men du kaller oss til et liv. Og jeg takker deg at dette livet skulle være et liv der det skulle være overflod av dette livet, av livskvalitet, av å få lov å kjenne seg sett og ivaretatt av deg, du, himmelens og jordens skaper. Takk for hver eneste en som er her i formiddag. Takk at vi alle var regnet med den gangen. Og du ønsker oss alle sammen som dine barn. Og du har ikke noe A- og B-lag der. Alle får vi være med. Ja, jeg takker deg for at de som har levd hele livet sammen med deg, kontra de som i døden, helt inn imot dødsranden, velger å ta sin beslutning for deg, de er like frelst begge to. Halleluja. Takk for den enorme raushet som ligger i den måten du, Gud, har anrettet dette frelsesverket på. Men alle dem som tok imot ham, dem gav han rett til å bli Guds barn. De som tror.